Hvor satt den? Men han gikk bak deg, han vet du, Oskar. Du må følge med rundt. Start a fight, faen. Å, fytt i helvete. Fuck. Å, faen, Evert. Oi, faen. Faen. Oi, ja. Faen, jeg må... Nei, faen. Men faen, den kom ikke. Å, fy faen. Å, fy faen, det er en som bare drept meg. Fy faen, du traff meg, vet du. Her er de homsebikubene.